I Vest-Telemark har blonder i den såkalla tele- eller telemarksbinding vært mye nytta. En av de som kan denne teknikken er Herdi Tveiten på Dalen. Det første hun lager er bøttene. Hun tek til med å træ flerlagd, tvinna lingarn nummer 40 av om lag 40 cm lengde i en grov støttenål med butt ende. Så tek hun en enkel tråd, knyter endene sammen og fester tråden med en nål med spiss ende til bindingsputa. Det er festingstråden. Deretter knyter hun trådenden fra nåla med de flerlagde trådene til festingstråden. Til telebindinga er redskapen en støttenål og en kjevle. Hun tek bøttnekjevle, som er del av en tunt strikkepinne, og legg kjevle under tråden. Hun stikk nåla med tråden inn i lykka på langemann, under kjevle og inn i lykka på festingstråden. Det har nå laget seg en lykke også om veslefingeren. Hun dreg nåla med trådene gjennom lykka på festingstråden og dreg tråden til mot kjevle. Hun slipper av lykka på langfingeren og dreg tråden til att. Deretter slipper hun lykka på veslefingeren og dreg tråden til. På dette viset legger hun opp alle møskene. Her er lagt opp 10 møsker. Ellers retter tallet på møsker seg etter hvor brei borden skal være. Når hun er ferdig med opplegget, skal hun binde fram møskene. Da dreg hun kjevle ut av møskene, snur festingstråden og hele arbeidet. Hun legger kjevle under den enkle trådenden og gjør på samme vis som ved opplegget. Bare det at nå dreg hun nåla gjennom moskene i stedet for gjennom lykka på festingstråden. En bind fra venstre til høyre. Hver gang hun har bundet fram alle moskene, snor hun festingstråden og hele arbeidet. Bindinga er da knytting og frambinding av mosker. Hun stikk nåla inn i lykka på langemann, under kjevle og inn i moska. Dre tråden til, slipper av lykka på langemann, dre tråden til og slipper av lykka på veslefingeren. Her tek hun et kast med tråden, vrir og bind moska. På dette viset med kast og vriing av moskene lager hun mønstre. Hun tek et kast att og bind en moske uten å vri. Hun aukar eller minkar talet på kast etter hvor stort eller lite hun vil anmønstre. Mønstret hun bruker er krok eller rutemønster.
Denne gangen lager hun rutemønster. Hun tett mønstret etter gamle bindinger som hun kopierer eller forandrer noe på. Eller hun lager nye mønster. Hun gir et kast og binder resten av maskene. Her ser jeg rutemønsteret. Hun snur arbeidet, tek kjevlet ut og bind fram maskene. For hver gang hun har laget en rad med kast, lager hun en rad med bøttemasker. Når hun er ferdig med selve bindinga, drev hun festingstråden ut og gjør ferdig langsidene. Her skal det være fast kant på den ene langsida. Da bruker hun bøttekjevle. Framgangsmåten er som med laging av bøttemasker. Dette blir da sømkanten på knipplinjen. Her lager hun føringskanten. I stedet for bøttekjevle bruker hun føringskjevle, og likens bruker hun motsvarende grovere garn. Hun tek til med å feste og knyte trådenden fra nåla i høyre handa i den ene muska. Legg føringskjevle under den enkle tråden og gjør på samme vis som når hun lager bøttemasker. Dette er første rad. Så skal hun lage andre rad. Da tek hun føringskjevle ut. Snor arbeidet og bruker i stedet bøttekjevle. Hun legger tråden som til bøttemaske, tek nåla med tråden og stikk inn i lykka på langemannen og under kjevle, og arbeider så med to og to masker om gangen. Hun stikk nåla inn i maske 2, drar fra maske 1 og knyter. Så legger hun tråden som til bøttemaske att. Stikk nåla inn i lykka på langemannen under kjevle, og inn i maske 1 og drar fra maske 2 og knyter. Da er føringsborda ferdig. For å få ekstra bredd på knipplingen kan hun lage disse to radene en gang til, og således får hun føringsborder. Hun skal lage frynser eller tafs. Da bruker hun tafskjevle, et grovt trekjevle, og tett flerlag, tråd i nåla og lager bøttemasker. Til slutt dreg hun kjevle ut og klipper opp lykkene.
Til fyllinga brukar hun samme slags tråd som til føringa. Hun stikk nåla nedanfra og inn og drev fyllingstråden annen hver gang over og annen hver gang under maskene. Bindinga ble gjort i denne rekkefølge. Bøtten, mønster. Langsidene med fast kant og føringskant eller frynser. Og fyllinga til slutt. Telebindinga, som i Telemark har levd i ubrutten tradisjon, fram til i dag har vært brukt flere steder i landet.